Hej bloggen och hej, hur mår ni? Idag ska jag till stan med några vänner. Vi ska shoppa och dricka kaffe och Ja, vad tror du? Jag är inte sen ska snacka för lite sånt. Men nu ska jag sa egentligen att jag skulle bara jobba med vloggen idag och träna senare ikväll. Men det orkar jag inte för ja, jeg sovnet i stedet. Jeg bare plutselig bare sovnet, og så bare våknet opp at Isabella ringte, og lurte på om jeg ville være med på kino og se på American Pie, så da tenkte jeg, ja, jeg har kjempelyst. Så da ble jeg helt med på den, og jeg er helt svimmel i hodet etter jeg hadde en powernap i stedet, som Isabella våknet, eller vekket meg fra. Og det kjennes som jeg synes jeg er litt full i hodet. Selv om jeg ikke drikker i dag, men det er litt rart egentlig. Men ja, vi skal bare se på den filmen. Jeg gleder meg kjempe mye, for jeg har sett alle American Pie-filmene. Og jeg digger de. Jeg digger alle personene, og jeg bare gleder meg kjempe mye til å se hvordan den blir, for jeg har veldig høye forhåpninger til den. Og hvis den blir så bra som jeg håper, så tror jeg kommer til å leve litt mye i kveld. Men ja, men da snakkes vi senere. Ha det bra!